Å, så flink jente. Kan vi ha på lue? Ja, kan vi ha på det? Nei, og så bikk av. Hvordan? Ja, der var det. Kan vi ha på det? Flink. Jeg kan ikke gjøre det lenge. Så. Å, så flink. Å, så flink, jente. Å, du flink. Ja, vent da, vent da. La meg. Vent da. Er du ferdig? Ok, siste, siste. Det blir ikke noen lystig bilde i dag. Oi, jeg ser på det. Nei, vi dropper den. Det blir ikke noen lystig av det. Could you, yeah.